Velkommen tilbake til Synsepodden, episode 3, og velkommen tilbake til deg, Peter Tangen. Takk, jo takk. Som dere ser så vi jo en mann mindre I dag. Vi og det jo en liten elefant I rommet, så vi kan ta den aller først. Jonas Skåden kommer ikke til å være en del av denne podcasten lenger. Har jeg og Petter sparket han ut? Nei, det har vi ikke. Han valgte å, hva skal vi si? Han ga seg, han la opp podcastkarriera etter to episoder. Hva var din reaksjon når du hørte det, Petter? Nei, ikke noe spesiell reaksjon der, egentlig. Ingen reaksjon? Min del. Ikke noe, tenkte jeg, ja. Ja, ja. Sånn kan det gå. Jeg tenkte jo, endelig startet på en ny podcast, og nå er det fucked igjen, selvfølgelig. Alt jeg tar I blir til bæsj. Motsatt av mange som... Alt som tar blir til gull. Alt dette går til helvete etter to episoder. Men vi fortsatt her. Skal ikke prate for Jonas, men han valgte rett og slett av utenomsportslige årsaker, men av ut... hva skal vi si? Hva kaller man da? Om omstendigheter som vi to ikke kan kontrollere, da, kan vi si. At han skulle gi seg, så jeg skal ikke prate for han, men ja, takk for alt, Jonas. Det kommer en liten, jeg vet ikke om det kommer på slutten av episoden, eller om det kommer på Insta før episoden, eller hva eller, men det kommer en liten tribute til din karriere som denne lange podcast-historien til denne synsepodden. Så det, men vi har bestemt oss for å fortsette. Vi stopper ikke med to episoder, som hadde vært litt rart. Vi går videre, men ja, vi kan jo si hva vi skal prate om videre, for det blir noen endringer. For det første så det jo bare meg og Petter, ikke en trio, som du har sett før. Og vi skal også endre litt tema. Vi har tenkt å gå litt bort fra kødd om ulike saker som hadde passet til med Jonas, så gå litt mer inn på sport da, og litt kødd innenfor det, kan du vel si. Er det enig, Petter? Da... Ja, det jo noe helt nytt med to hvite menn I 20-årene ja. Som diskuterer sport. Den har du sett. Har du sett. Det kan hende vi blir en til om, men jeg vet ikke om jeg har ikke sagt det til deg engang, men jeg har vært I noen forhandlinger, men vi får se hva som skjer. Hvordan blir det lån eller permanent overgang? Eller? Det gjenstår å se, men det ikke det vi har bestemt enda, men vi får se. Det kan, og så får vi... Skal prøve å få på noen gjester etter hvert også, kanskje. Så, Men det blir da hovedsakelig sport og sportinnhold fremover, da. Det blir jo mye fotball, og det blir så, I dag skal vi ta for oss Formel 1, og det blir jo EM til sommeren, så vi skal dekke I stor grad, har vi tenkt. Og UFC. En, ja. Så kommer litt UFC-boksing. Det blir det sikkert. Det kommer sikkert... Det har vært en spesial episode om EM og sånn, tenker jeg. Men vi kan jo starte da med ukas saker vi skal ta for oss. Uttrykket, skjønner vi faktisk hvor stort det har vel har blitt litt utvannet siste tida på grunn av B-laget og alt mulig der. Men Dennis Hauger vant altså første norske Formel 3-seieren på over 10 år I helgen. Og Petter Tangen, skjønner vi egentlig hvor stort det Det begynner å synke inn, tror jeg, for flere, etter dem, etter Drive to Survive. ja, som Atle Gullbrandsen nevner I hver Formel 1-sending, interessen har aldri vært større for Formel 1 I Norge, og på verdensbasis. Ja, jeg ble litt overrasket over hvor mange som tweetet om det og la det på Instagram og sånn, det hadde jeg faktisk ikke trodd, men jeg ble litt overrasket. Og så mange brydde seg. Det har blitt mye større, for ja. For å bruke utdannet grepet. Det har blitt større I Norge. Og folk skjønner hvor stort det begynner å skjønne litt hvor stort det Ja, vi skjønner faktisk hvor stort det Rett og slett. Og, ja, han er 0-3, han ikke det? Ja, 0-3. Ja, så han 3 år yngre enn oss. Så da ga vi bort alderen vår også, men... Så...
Hans andre sesong i Formel 3, det gikk jo ikke helt etter planen i fjor, men det ser bedre ut i år etter å ha gått over til Prema-laget, som er sett på som det beste laget i Formel 3. Hvilket lag var den kjørte for i fjor? Var det Hi-Tech? Han kjørte for Hi-Tech, ja. Ja. Er ikke laget Mazepin kjørte for i Formel 2? Jo, han kjørte for dem i Formel 2, ja, i andre sesongen sin. Ja, ok. Ja, ikke sant? For han holdt på å vinne to løp også, men han krasjet ut av det ene da han skulle ta ledelsen. Ja, det krasjet med Nannini i sving 1-2 kombinasjonen der. Ja. Fattas Grand Prix. Ja, for det var det reverse grid løpet, var det ikke det? Det var det andre reverse grid løpet. Ja, ja, for det er to, det er to på lørdagen. For det er to sprint reversed på lørdagen. Så et som er etter kvaliken på søndagen. Som går fra kvalikoppstillingen, sikkert. Han led... Han led. Topp 12 blir snudd om, er det sånn? Ja, snudd om. Topp 12 ja. Første løp, og så er det snudd om etter der. Topp 12 ja. I løp nummer 2. Ja, ikke sant. Og så er det jo... Altså, han vant... Han leder jo VM, da, etter første runde. Et par poeng, tror jeg. Hvem er det som er? Ollie Caldwell, lagkammeraten også, er vel nummer 2? Ja, stemmer, stemmer. Jeg tror det. De er jo venner også, så vidt jeg har skjønt. Så se på Instagram. Ja. Se... Enn så lenge. Enn så lenge. Det er spennende å se, da. Ja, nå blir det da, men Russell og Lando Norris sånn var, ble jo fortsatt jo å være venner etter at de kjempet om Formel 2-titel og sånn. Så er det også Rosberg Hamilton, de var jo gode venner om også. Ja, men det var frem til Formel 1 da, de var fortsatt gode venner i andre kategorier. Så gikk det til helvete i Monaco i 2014. En liten incident i kvaliken der, ja, der også. Men da er det Skarsha, var det ikke det? Ja, var det den Schumacher-manøveren? Var det da Rosberg drog frem den? Ja, Hamilton anklaget han for å svinge ut og ødelegge runda som er vilje. Ja. Og skape gul flagg i andre sektoren. Overgang til sektor. Overgang til sektor, rett og slett. Før Lewis Hamilton nede der. Før partiet over der. Så den tysker opp før den? Ja. I en rød bil? Ja, det... Det var ikke noen rød bil, men det var vel litt... Ikke for Rosberg, altså. Han var vel en silver arrow. Men uansett, dekka Dennis Hauger, er det noe mer å prate om der? Det er lenge til neste Formel 3-løp, er det ikke? Neste er Frankrike, tror jeg. Ja, det er jo over en måned til. Det er slutten av juni. Ja. For det er vel sant. Da kan det bli noe spennende på Frankrike, også, for en gang skyld. Ja, det er ikke ofte akkurat. Nei, det... Hvor presser å lage en bane dårligere enn Monaco for spenning og forbikjøringer, det er nesten så skapeludert. Ja, men Spania, eller Barcelona, har jo typisk vært ganske dårlig for det også, men det var faktisk ikke så ille, det er det. Jeg synes løpet var bra ut fra hva du forventer i Spania. Ja, det er jeg enig. Det var ikke så ille, faktisk. Vi kan jo gå mer inn på det, da. Det ble jo en... Eller har du... Du sa du skulle lage en liten rapport fra løpet, har du gjort det? Nei, det... Jeg har ikke gjort hjemmelekser her. Jeg skrev de stikkord, da. Ja, ok. Ja. Som jeg hadde med de... Mm. Ja, det ble jo en ny seier til Lewis Hamilton, som vanlig, jeg på å si. Etter... Skjønner du lenge så ut som det skulle bli en seier til Max Verstappen, så kom Mercedes-strategien... Hamilton til gode og sikret enda en seier. Andre på rad, og har vunnet 3 av 4 løpene i sesongen her nå. Har tatt 94 poeng av 100 mulig. Eller 104 mulig kunne tatt da, med tanke på fastest laps. Men uansett, det ble litt flashbacks. Ja, flashbacks til, flashback. Til Ungarn 2019, da det veldig lignende skjedde. Litt nisjereferanse, som ikke mange tar kanskje, men hvis du ikke har sett på forberedet stund. Da var det veldig likt løp, da Verstappen har enstoppet, og hadde helt slitte dekk på slutten, mens Hamilton tostoppet og tok inn, men da var det med enda færre runder, da var det med sånn 2 runder igjen eller noe. Men det ble vel ganske grei seier til slutt. Ja, det er enkel seier. Ja.
Det ble ganske tydelig når det var sånn 10-runde-renn der. Han tok 2 sekunder på runden at det skulle bli... Hva har skjedd med pacen til Red Bull da, forhold til Mercedes? Er det bare på grunn av banen som har vært nå, Portugal og personer, passer Mercedes bedre, eller hva tror vi? Eller har Mercedes klart å utligne fordelen Red Bull hadde i Bahrain? Jeg tror det går ned på Hamilton, jeg. Ja. Bottas var fortsatt nummer tre i kvarten nummer tre, ja. Ja, han ble når han kom seg forbi Leclerc igjen, da. Ja, han i kvaliken, tenkte jeg, nummer tre der. Ja, han var, han var nummer tre. For det skilte jo nesten 6 tideler eller noe, jeg tror, mellom tredje og fjerdeplassen. Mellom Bottas og Leclerc var vel nummer fire i kvaliken. For Perez havna jo helt ned på 8. plass i kvaliken. Hadde dårlig skulder, rett. Perez var ikke imponert. Nei, men det har egentlig nesten ingen av de som har byttet lag gjort, da. Ser jeg på Ricardo har gjort det greit. Ser jeg på Alonso, som ble nummer 17 i løpet. Det var fordi han hadde dårlig strategi, da, som Hamilton hadde. Nei, ikke, nei, som Verstappen, mener jeg. Ble jo spist opp på slutten av løpet. Han kom på 17. plass. Etter at han startet på 10. plass. Så. Fettel har jo enda ikke tatt poeng, men det er jo fordi Aston Martin har ikke hadde den pacen de trodde de skulle ha i år. Nei, men Lance Stroll tar jo poeng da. Nei, han har ikke tatt, han har bare tatt poeng i 2 av 4 løpet da. Han har tatt 5 poeng. Det. Og Fettel hadde... Mer enn 4 ganger mester da. Ja, Fettel hadde slått ned en kvalik da. Så det ser jo... Det eneste som faktisk gjør det... Eller Ricardo har gjort det greit. Sainz gjør det ganske bra i Ferrari. Ja, han har rotet litt, synes jeg. Ja, det var ikke noe bra løp i Portugal, men det var på en strategi. Ikke i Mola. Han ble vel nummer 5, da. Ble nummer 5, for å blende kanskje Portugal i Mola, da? Jeg tror han ble nummer 5. Han ble nummer 11 på Imola. Nei, i Portugal. Portugal. Men så ble han nummer 5, tror jeg, på Imola. For da hadde han bak, ja, bak Leclerc, rett bak Leclerc. Ja. Han kjørte sånn 5 ganger, men allikevel ble det klart å bli nummer 5. You're too fast, guy. You're too fast. Ja, you're too fast, guy. Italienske ingeniøren. Men angående Perez var det vi pratet om. For hvis han hadde vært på fjerdeplass der, så kunne jo ikke Mercedes prøve den trassesiden de gjorde med Hamilton. Ja, det var det jeg satt og tenkte på det, jo. For da måtte han jo ha passert Perez og Bottas. Og Perez hadde vært vanskeligere å passere enn Bottas. Både på grunn av at han er en Red Bull, og fordi han har litt bedre racecraft enn Bottas. Selv om Bottas ikke slapp den forbi med vilje, så var det... Det hadde vært vanskeligere å passere Perez. Han er bedre defensiv enn Bottas. Det var litt mer vilje, tror jeg, fra Bottas' side. Akkurat fått et blitt trua av å miste seg sitt til Russell. Kanskje ikke nå skal begynne å... nekte teamordere, men... Ja, så det er egentlig Perez som vi pratet på. Det er vel tråd at hadde Perez vært i der, og Hamilton hadde gått for den strategien sin, så tror jeg Perez hadde fått beskjed om at om du krasjer her, så gjør det ingenting. Om du kolliderer med Hamilton, så er det bare en seier. Kan du ikke si det, men du kan ikke si det direkte, men... Nei, så, men... Sånn som McLaren sa i Portugal i kvaliken, don't do many favors. Direkt oversatt. Hindre den så mye du kan. Ja. Selv om det er usportslig, så er det det du må gjøre, da. Jeg tror det er fryktelig aggressiv forsvarskjøring, tror jeg, Perez, hvis det hadde skjedd noe sånt nå. Som allerede er ganske, ganske aggressiv i forsvarskjøringen sin. Så. Han er urovekkende langt bak Verstappen, spesielt i kvalik. Han var, ja, men... han var 7 tideler bak Verstappen i kvalik, tror jeg. Nei, mer, da. 7, nesten 8 tideler. Perez har jo aldri vært noe sterk i kvalifiseringen, da. Nei, ikke konsistent nok i hvert fall i kvalik. Samme var jo med Racing Point og Force India før der, og McLaren og Sauber. Det har vært han ekstremt god. Det har alltid vært hans Achilles her på en måte, men det er jo litt sånn, for det var jo det som var problemet til Albon mye i fjor også, at han kvalifiserte seg rundt sånn fra 5. til 8. plass og bare klarte ikke å komme seg opp på 4. plass. Og, så det ble alltid ble 2 Mercedes mot Verstappen. Og det var jo mye av grunnen til at han fikk
ikke fikk fyken, men han ble demota til test driver. Så, men Perez har jo ikke, men han må gi litt mer enn fire løp, men det er litt sånn, det lukter litt Albon over det, det forløpet, faktisk. Det eneste er Perez har bare racecraft, da. Ja, og så har han jo allerede slått Verstappen på en kvalik, det gjorde du aldri Albon på halvannen sesong. Perez gjorde det andre løpet sitt. Ja, men det andre løpet gikk jo ganske, det gikk bare nedover fra den kvaliken. Ja, løpet gikk til helvete, men det er tegner da på at han kan i hvert fall gjøre det. For han hadde jo, var jo uheldig i Bahrain og måtte starte bakerst. Han var jo bare 11 da, P11 der også. Ja, men det er på grunn av de fucka opp med mediumdekka. Bilen slo seg ut. Den stoppen han fikk. Ja, så han måtte starte bak, men han var bare, han rykket i Q2 fordi Red Bull gamblet med å sette den på mediumdekk, så han kom ikke videre til Q3, som var litt overambisiøst, kanskje. Men, gjorde ikke, og Alfa Tauri gjorde vel også det samme med Sunoda? Med Sunoda, med Formel 1-debutanten, sette på mediumdekk i Q2. Veldig smart. Tja, Botta så har jo, han kommer til å bli nummer tre i hvert jævlig løpsesong der, han, hvis ikke Perez tatt seg sammen. Han er ikke på nivå med Hamilton og Verstappen, med mindre dum gjør noe dumt da, som gjør at han vinner. Men neste er Monaco da, jeg tror ikke Bottas kommer nummer, jeg tror ikke han blir nummer tre i Monaco. Nei, da tror jeg fort han kan bli slått av Leclerc, kanskje til og med Norris eller Ricardo. Ricardo er jo Monaco. Han er jo Monaco-spesialist. Så det kan bli spennende å se. Vet ikke hvordan Alpine-bilen er i Monaco, ja. Nei, jeg tror ikke den er ikke så bra som der Ocon satt den i Spania, i hvert fall. Nei, jeg tror ikke det blir noen P5 i Monaco. Nei. For det så ut som Spania i kvaliken, så ble bana dårligere å kjøre på ja, altså, andre runnet. Ja, det var ingen som forbedret seg, bortsett fra Perez som måtte, fordi han spant ut av første runnet sitt. Og det er derfor han, noe av det som gjorde at han var så langt bak også, tror jeg. For det var ingen som forbedret seg andre runnet. Alle var nesten to tider dårligere, tror jeg. Men det ser hvertfall nesten ut som blitt en trend, da. Ja, det var vel sånn i Portugal, da, var det ikke? Og Portugal også var det ingen som fikk et bedre andre runnet. Men det kan jo være på grunn av vinden, da. Som ja, for var det i løpet, først da, noen sa at det begynte å blåse mer, eller var det i kvaliken? Det var i løpet, det var Russell. Ja, for Williams-bilen tåler jo ikke vind, så nei, det er bra å lage han for en Williams-bil som ikke tåler vind. Ja. Bare den trenger for å holde seg på bakken, så ja. Har ikke vindtunnel. Nei. Med budsjett, de skal kanskje bort ifra det. Nei, de ble jo kjøpt opp da, for de bør ha litt bedre budsjett. Ja, med Latifi i tillegg. Ja, man ble jo slått av Mick i kvaliken, så Super Mick, ja. Men tenker vi starte med den spalte som vi kaller Formel 1-børsen. Etter hvert løp, eller hver Grand Prix her, så kan vi sette en skolekarakter fra 1 til 6 på hver fører, basert på både løpet og kvalik. Men hovedsakelig blir løpet satt mest i fokus, men kvalifisering teller jo også. Så vi kan starte da med toppen av griden med Mercedes, og så går vi videre ned med tanke på at du ikke konstrukter seg. Vi kan starte med Hamilton da. Han havnet på pole i kvaliken og vant løpet, så jeg vet ikke. Det var, jeg vet ikke om det går an å gjøre det så mye bedre. Men kan du ikke gjøre noe bedre der egentlig? Nei, så jeg vet ikke. Er det en sekser eller er det en 5+? Det må jo bli sekser, han får ikke gjort noe som helst bare der. Eneste er at han ga fotografiteten til Verstappen i sving 1. Ja, det kunne ikke en skikkelig smell nå. Ja, men var de borte hverandre? For det var veldig nei, close. Det var akkurat ikke. Akkurat ikke borte hverandre. Hamilton ga seg vel? Hvor fett hadde ikke det vært? Bottas vunnet. Ja, det hadde Leclerc vunnet, det er jeg helt sikker på. For Bottas hadde bare choket eller noe hvis det var om seieren. Sikkert krasjet i Mazepin. Ja. Uff. Det skal du ikke se borte hverandre. Uff. Ja, jeg ble sexy på Hamilton da. Gokka, han får det, altså. Selv om det var, jeg tror kanskje han hadde passert Verstappen uansett. Selv om han var på samme strategi, for det så at han, det var bare et tidsspørsmål før,
hvis Verstappen hadde gjort en feil eller noe sånt, for han slet i hvert fall med dekka på slutten. Og Hamilton hadde jo nyere dekk uansett. Ja, 300 nyere. 300-400 nyere. Det tror jeg hadde vunnet uansett. Bottas kallte seg på tredjeplass og endte på tredjeplass. For meg så er det en firer. Ja, jeg tenker en 3-4 bare. Ja, altså, han kommer på pallen, så det er jo et bra resultat, men... Og, ja. Hvor langt bak var Max? Eller, det var ikke så langt, tror jeg. Han ble dratt ifra da, ganske mye etter pitta, tror jeg. Ja, men han og Verstappen gikk inn og pitta etter at Hamilton passerte ham. For de hadde jo, var jo så langt ned til fjerdeplassen, så... Jeg tror... Jeg husker ikke akkurat hvor langt han var bak, men... For meg så er det en firer. For han havner på pallen, tross alt. Han havner på pallen, men så er det Hamilton å gjøre i samme bil. Ja, det er en godt poeng. Og der er ikke unnskyldning om at den er ny i laget. Den eksisterer ikke der, for det er femte år hos der. Ja, det er sant. Skal vi sette 4 minus da? Ja, 4 minus. Svak 4. Ok, Verstappen. Nummer 2 i kvalik. Nummer 2 i løpet. Nei, han kunne jo ikke gjort sånn alt for mye bedre. Det er jo strategien som kastet bort henne, egentlig. Ja, si 5. 5, for jeg vet rett og slett ikke hvor nye de medium dekker han hadde i reserve var. Nei, ikke heller. For det er vanskelig å si, for hvis... Han hadde jo igjen et soft set da, for jeg vet ikke, men Vettel, han bytta jo til soft rundt samme tid, men han slet jo fryktelig på slutten av løpet med dekka nå. Det var for tidlig å gå inn, rett og slett, da Hamilton gikk inn etter Cannes, det var derfor Mercedes gikk inn da han gjorde det, for han visste at nå får ikke Verstappen brukt ny soft setet sitt her. Nei, men hvor lenge var det 24 runder eller noe sånt, Hamilton kjørte på de medium dekka, og de var brukt i tillegg? Ja, han kjørte 24. Hvor lenge var det ikke omtrent 24 runder Verstappen brukte på første setet med soft da? Rundt 24, 25? Men da hadde du jo måttet kjørt inn Hamilton da. Nei, ikke hvis han pitta rett etterpå. Nei, men da hadde du jo fortsatt tapt løpet på dekksparing. Ja, hvis vi, ja, det spørs om soft ikke hadde alt da, men uansett, er det en femmer? Ja, det er en femmer, ja. Perez, det er ikke noe mer enn 3 i hvert fall. Nei, kvalifisering på 8. Hvor endte den da? Femteplass. Femte? Den burde vel egentlig ende på en fjerde uansett i en Red Bull-bil. Fjerdeplass er egentlig minimum i Red Bull. Altså, jeg synes det er en 3'er i hvert fall, maks for meg. Ja, maks en 3'er. Det er ikke noe mer enn det. Nei, det er ikke kast. 3'er på tentamen for Sergio Perez. Lando Norris kvalifiserte seg på 9. plass, litt skuffende, og endte på en 8. plass. Ble slått, rett og slett, av Ricardo her, som mange ikke så komme, men litt skuffende her, ja, Lando Norris, må man kunne si. Selv om han har vært fryktelig god tidligere i sesongen, så var han litt under par i. Det som skuffer også, han har vært så god tidligere, og så kommer plutselig en 8. plass nå. Ja, det er jo fortsatt poeng da, men det er liksom, var litt er skuffende. Litt skuffende. Er det en 3'er også, kanskje? Ja, det høres til luftet midt på 3. Ja, 3 pluss, 4 minus. 3 pluss, da. 3 pluss, ja. Litt snilt. Hvor har vi Lando Norris, ja? Lando Norris, ja. 3 pluss, var det det vi sa? Eller 3? Ja, 3'er. 3, ja. Ut fra hvor Ricardo gjorde det i samme bil. Ja, Ricardo kvalik på 7. Endte på 6. plass i løpet. Er det en 5, eller? Jeg vil si en 5'er med tanke på hvor bra han var på å holde Perez bak seg i tillegg. Ja, da røk Perez hadde en bra manøver som gikk litt under radaren på han faktisk, men jeg vil si det er en 5 minus, kanskje? 5 minus, for han klarte å holde Sainz bak seg. Ja, han var nærme på slutten. Og 5 minus. Det er ganske fair for Ricardo. Lance Stroll kvalifiserte seg på 11. og endte på 11. i løpet også. Jeg vil si både han og Vettel om er der bilen er etter moment, tror jeg, rett og slett. Ja, jeg tror det var sånn.
Føler vi må gi dem det omtrent midt på treet, for begge er omtrent der bilen er, mellom 10. og 15. plass. Jeg tror begge, altså, kan gi Stroll en, gi Stroll 4 minus da, og Vettel 3 pluss, for eksempel. Det høres ganske fair ut. Ja, for jeg tror, kan ikke differensiere så veldig på dem, synes jeg. Nå var det jo gode minner, og når det var Raikkonen mot Vettel mot Alonso der, i løpet. Om, ja. Var det 11. plass eller hva det var for noe? Ja, det var noe lignende. Bare ropte 2012. Var det bare Hamilton? Bare 10 plasser for langt ned. Ja, bare 10 plasser bak Hamilton, som eneste av de som holdt seg opp i teten. Esteban Ocon kvalifiserte helt opp på 5. plass, men endte på en litt skuffende 9. plass. Løpet han ble litt... Han hadde ikke helt race-pacen til slutt, men... Det var vel strategi på han nå, som sendte han ganske langt ned der. Jeg husker ikke, han ble ikke vist så mye på TV-en i løpet, så det var vanskelig å si. Jeg husker ikke helt hvordan løpet hans var, det var litt anonymt løp, men endte til slutt på 9. plass. Holdt på å bli tatt. Hadde det vært en runde til, så hadde han navnet på 10. plass, for Gasly hadde tatt den hvis det var en runde til. Jeg vet ikke, det er en bra helg, da, for det er poeng, og han kvalifiserte seg helt på 5. plass. Så, jeg vet ikke, 5 minus kanskje? Svak 5'er? Kanskje en sterk 4'er? Ja. For løpet teller jo mer, men det er en veldig bra kvalik da. Fryktelig bra kvalik med tanke på. Han har vært i hvert fall 5-6 plasser foran der bilen er. Ja, 5 plasser foran Alonso for eksempel. Så 5 minus... Ja, 5 minus høres vel greit ut fra Åsen. Alonso kvalifiserte seg på 10. plass. Kom til Q3 da. Faktisk for første gang siden denne sesongen. Nei, han var i Q3 bare i nå, tror jeg. Ja, begge åpne biler. Men jeg røkket ikke begge der da. Nei, det var bare Ocon som røkket Q1. Ja. Det var Imola. Ja. Det var Imola der Alonso røkket Q1, tror jeg. Så røkket han i Q2 i Portugal. Han kom til Q3 da, men endte jo helt ned på 17. plass da. Men det er jo mye på grunn av strategi. Men han er såpass, og veldig lagt bak Ocon hele helgen da. Så det kan ikke gi noe mer enn 3. Han endte på 17. plass. Det var like før Mick Schumacher og Mazepin begynte å krangle der. I hvert fall Latifi da. Ikke Mazepin. Ja, Mazepin var jo bare rundt og bak da, det var jo nesten. Ja. Minnet bak lagkameraten. Hva gir vi Alonso? 3? 3'er, det var jo... Det er ikke mer enn 3'er, altså. Selv om kvalifiseringen var grei, i hvert fall, så er det 3. Det er fryktelig mye 3'ere som er her. Ja, mye 3 og 4, hvis jeg... Charles Leclerc, ja, det er nesten... Det må nesten være nesten 6, altså. For det er... Han gjorde det så bra... Ja. Han kunne ikke gjort noe med den bilen der. Det er vel nesten å si det er terningkast 6. Ja, det er terningkast 6, vil jeg si, på Leclerc der. Du tar 1 Red Bull og... Og den fantastiske manøveren på Bottas. I starten, ja. I sving 3. Det var imponerende. Samtidig som måtte forsvare seg litt i sving 1 og 2 i tillegg. Ja, fra Ricardo og Ocon. Så det var imponerende. En Alonso-passering, jeg vil faktisk gi han terninga 6. For det var veldig, veldig imponerende. Carlos Sainz kvalifiserte seg på 6. plass, vel? Jo, og endte på 7. Jeg vil si det er et bra løp, det er en bra helg. Terninga 5, vil jeg si. Jeg ville hatt det ned på en 4. Leverer ikke etter det bilen klarer. Ja, men Leclerc er en freak, da. Og han var ikke langt bak Leclerc i kvaliken heller. Han var sterkere Ferrari enn McLaren-bilen. Ja, hvis du måler på average, så er Norris og Ricardo. Men han holdt det på å ta Ricardo. Det er i hvert fall i skille mellom 4 og 5 der. Det er dårligst 4. Jeg vil si 5, men du sier 4. La han 4 der, ja. La han inn 4 pluss, da. Som jeg synes det er litt strengt, men... Kan gi inn det. Pierre Gasly, han kvalifiserte seg på 12. plass, rykket til Q2, og endte på 10. plass i løpet, etter å ha ligget utenfor poenget nesten hele løpet.
Men kom seg på slutten. Han måtte jo sone en tidsstraff, må han ikke det? For han parkerte foran startplassen sin. Foran kvitlinja, så var fem sekunders tidsstraff i Peter. Stop and go, ja. Altså han måtte jo, han gjorde bra jobb med å klare å komme seg inn i poenget igjen, men det er jo hans skyld at han var sånn her bak i sånn opp, på grunn av, det er jo en amatør-tabbe. Ja. Jeg vet ikke, 4? Ok, han har poenget. Ja, han var fryktelig anonym. Var soppa, var langt, langt foran Sonoda i kvaliteten. 4? Var anonymt løp, men da ble vist, så hadde han jo faktisk noe bra forbikjøringer da. Ja, han klarte å ta hjem et poeng i hvert fall. Tsunoda røyket i Q1, og bilen skrudde seg av. Så det, vi får ikke gjort noe, så vi får ikke vurdert løpet sånn særlig, men det, jeg synes at den er en toer. Fryktelig svak kvalik. Klager jo fryktelig på lag, og sa at bilen var ikke kjapt nok for den. Ja, eller jeg tror han var litt, han tror han var helt fornøyd med setupet, for det var satt opp etter det Gasly ville, og han har litt forskjellig kjørestil. Så vidt jeg skjønte da, men det var litt sånn, han forklarte seg ikke så godt i media, for han er jo ikke så stødig engelsk enda. Så det er en terningkast 2. Toer, altså svak helg over det hele. Ja, det er ikke... Han var ikke på vei noen plass selv etter starten. Han kom jo bak Schumacher etter starten. Ja. Var det på runde 8 eller noe sånt, måtte bryte? For etter safety caren? Det var han som lagde safety caren. Ja, det var det. Ja, stemmer, herregud. Hvor lang tid hadde gått? Var det andre runden eller noe? Det hadde ikke kommet langt, hvertfall. Nei, det var bare gått et par runder. Kimi Räikkönen. Ble slått av Giovinazzi i kvaliken, ble slått ut i Q1 på 17. plass, og havna faktisk på 12. plass, da var den nesten sånn, klar å ta med noen poeng også. Men ender da utenfor. Nei, det er en klassisk Alfa Romeo her, egentlig. No. en av dem ble slått ut i Q1, og havner litt utenfor poenget. Sånn mellom 12. og 15, 11. og 15. 16. eller sånn. Det er der de er støtt, så... Jeg vet ikke, det er 4. Ja, for han kjørte jo bra med første stint, altså. Første stint var med soft i 38 runder. Ja, det er bra løp, for så vidt. Så slår Giovinazzi løpet, men det var jo... Vi gjør at Giovinazzi hadde fucka pitstoppet, da vi ikke hadde luft i dekka, plutselig. Ja, den var det. Dere slo på dekka og bare, ikke luft i det. Og det flyger inn, og... Så det er jo litt å gjøre med det også, men... Jeg vil si nesten det er 4 på begge Alfa Romeo-førere. Er du enig? Ja, hvor er det Giovinazzi havna? Han hadde til slutt på en 15. plass, men det er på grunn av pit. Ja. Men han hadde bra kvalik da. Kvalifiserte seg på 14. plass. Er 4 på begge to? Ja, det høres litt ut som en 4 på begge der. Ja. Mick Schumacher kvalifiserte seg på 18. plass, endte på 18. plass. Ja, jeg vil si det er 5, ja, for han var jo forbi Russell på et tidspunkt, og gjorde det ganske bra. Ekstremt bra start. Ja, det er ikke minst. Og så bra kvalik også, slo Latifi, som jo er veldig imponerende. Jeg vet ikke om jeg vil si mer om Latifi enn om Mick, men kan de jo rose Mick for det i hvert fall, så jeg vil si at det er en 5 for Mick. Ja, han... For han får ikke gjort noe særlig bedre. Han gjør ikke noe feil, så jeg tror det er en 5. Enig? Ja, jeg synes det er et ganske perfekt løp foran til hva du kan forvente av den A-spilen. Ja. I hvert fall når det var en som brøt, så får du ikke gjort så mye bedre. Mazepin er en av dem som kvalifiserte seg som vanlig, helt bakerst. Og endte bakerst av de som fullførte på 19. plass. Ja, altså... Det var bedre, for han spant ikke ut, eller han krasjet ikke. Så han fullførte løpet. Kostet ikke team så mye penger, i hvert fall. Nei, jeg vet ikke, en 2-er. Ja, det minner ikke om. Formel 2. Han havner jo et minutt bak Mick, da, så det er ikke mer enn 2-er. Men det er ikke stryk, for han fullførte, han spant ikke ut, eller han drepte ikke noen, eller... Det må da være en ny rekord for en det da, en 2-er. Ja, det er høyeste
Houston har fått så langt, må ha fått på noen børs så langt, tror jeg. Okay. George Russell kvalifiserte seg på 15. plass, kom ut av Q1 og endte på en 14. plass til slutt. Så den så litt ut som det skulle bli poeng til slutt på et tidspunkt der, men som det alltid gjør med George, så gikk det ikke helt. Og det er nesten til meg i Mercedes. Klarer bare så, da var det så vidt han klarer å ta poeng mer. Ja, han ble med 8 til slutt da. Ja, med litt klunder da. Skal vi sies. Han hadde vel vunnet løpet hvis ikke da. Ja. Selv etter det fucka pisset på holdt på å vinne løpet, men så måtte pitte igjen for den punktering. Så, jeg vet ikke. Jeg vet ikke om han fikk gjort så mye bedre. Det er vel, jeg vil si det er en 5. Kom inn i Q2. Fikk gjort så mye bedre. Fikk ekstremt mye. Nei, da, når ingen bryter, så er det så vanskelig å få gjort noe bedre med den. Så ja, jeg vil si det er en solid 5-er. Til slutt, Nicolas Latifi. Kvalifiserte seg nest bakerst. Ble slått av Mick og endte på 16. plass i løpet etter å starte på 19. Hvem var det han kom foran da? Begge Haas-biler var det? Begge Haas-biler og Alonso. Ja, det. Så, ja. Det var ikke bakerst. Og, nei, jeg vil si det er såpass svak kvalik, så 3-er. 3-er maks, ja. Ja, for det var veldig fryktelig svak kvalik, og så var den langt bak George i løpet også. 3. Ja, da var vi ferdig med Formel 1-børsen for denne gang. Da. Får vi lage en jingle for den etter hvert da. Det er jo litt, spaltet er litt basert på WTF-en sin ABCDF-en. Ja. Men ferdig med det for denne gang. Skal vi se. Det var ett punkt igjen for dagen da. Jeg pratet litt om Monaco Grand Prix, som er om halvannen uke. Neste helg. Neste helg igjen. Helgen er rundt 20. mai. Vi spiller jo den her på tirsdag 11. mai, så det er jo en liten stund til. Har du noe formening om Monaco som en bane, eller om løper generelt? Jeg synes Monaco er helt grei bane. Ja, for trang. Men de synes de burde endre litt på formatet eventuelt. På kvalik gir deg noen poeng. Ja, det kunne jo vært en mulighet. Fordi kvaliken er såpass viktig i Monaco. Så det hadde jo vært mer. Det er jo mer som kvaliken er jævlig spennende. Så gjennom et løp og bare det er nesten ikke noe vits av løpet. Ja, da var det bare følge oss etter i 3 timer og 70 runder til, ja. Deilig. Etter 8 runder legger det, fy faen. Det er ikke bare rart. Åh. Det eneste som er spennende er jo pitstrategien, nesten. Hvis det skjer sånn som Red Bull gjorde i 2016 og fucka opp for Danny Rick, så er Hamilton vant. I 17? Nei, det var 16. 16 vant Rosberg. Nei, Hamilton vant 2016. Var det ikke Rosberg? Ja, Rosberg vant 3 på rad fra 2013 til 15. Ja, 13, 14, 15 var det, vet du. Ja. For han, jeg tror han hadde, han startet, jeg tror han hadde noe sånn, til Rosberg hadde et eller annet sånn, var det noe gridestraff eller et eller annet sånt? For Ricardo tok i hvert fall pole og leda, men så var det noe trøbbel med pitstoppet. Og så vant han til Monaco i 2018 da. Da holdt på å gå til helvete da, med motoren, men det gikk til slutt. Han måtte han ikke bruke sjette gir eller noe sånt, var det et eller annet sånt? Måtte hoppe over en gir? Ja, han mistet sjette gir. Elkraft da, sier jeg. Ja, det var et eller annet sånt. Ja, for han mistet 150 hestekrefter omtrent, så hvilket som helst av bane. Det var bra da på Monaco da, for det er umulig å passere noen på nesten. Det ble jo fryktelig diskutert løpet, og hvorfor Monaco fortsatt er der da, når du kan miste 150 hestekrefter og fortsatt vinne. Ja, selv han vant jo sånn 10 sekunder slutt da. Det er ganske sykt egentlig. Det er Fettel og Hamilton bare lot vel bare gå, for de var i en titelkamp, og ingen ville risikere, og de ekstra poengene er ikke verdt det. Nei, ikke sant. Han tørger også ut for så vidt. Så var det i 2019 da Hamilton hadde, da både «Oh my tires are dead»-memen kom fra. Yeah. Og Verstappen bare lå bak i 20 runder og klarte ikke å komme seg forbi. Han tok det kamikaze-angrepet inn mot Chicana her. Nesten samme kamikaze-angrep som gjorde på Grosjean i 15 her. Inne i svingen. Han endte opp med å nesten dø inne. Det er rart han ikke brakk beina eller noe i den. Ja. Det var faen meg syk.
Det mange som har gått igjen da. Ja. Husker du da Grosjean krasjet tre ganger i samme sving? Var det i 2013? Han krasjet i samme svingen både i FP2, FP3 og Kvaliken, tror jeg. Krasjet han i første svingen. Og så måtte han bryte av løpet fordi han krasjet i... Han tok av bakvingen på en Toro Rosso. Uansett. Jeg vet ikke om det er nok for i dag, ja. Du skal ta noen predictions for Monaco. Monaco? Tipp topp 3 i kvalik og topp 3 i løp, kanskje? Hamilton Verstappen, så går vi for en Ricardo på tredje. I kvalik? Eller i kvalik, løpet? Ja. Løpet. Løpet. Løpet, så tror jeg det blir Verstappen, Hamilton og Ricardo, tror jeg tar en tredjeplass der. Det er jeg skråsikker på. Så du Hamilton i kvaliken? Hamilton på pole, ja. Ok. Ja, jeg sier Verstappen pole. Hamilton andre P2. P3, jeg vil ikke si Ricardo, så det blir samme som deg, men da, som jeg egentlig hadde tenkt det, ja. Så må jeg switche opp. Hvem tar P3? Leclerc P3 i kvalik. Og stillingen holder seg i løpet. Verstappen, Hamilton, Leclerc. Stakkars Bottas og Perez. Hadde vært jævlig gøy med Leclerc pallplass i Monaco da, på hjemmebane. Ja. Enda til graden vunnet. Ja, det er Verstappen og Hamilton tar ut hverandre i sving igjen. Dreams så, come true. Ja, det kan begynne å feire på første runden da. Min får teknisk trøbbel. Eller Ferrari gjør en av sine Ferrari masterplan stopp. Åh. Bare fucker. Hvis han bare gir ned et dekk uten luft eller noe igjen. Eller et eller annet. The tires aren't ready, Crofty. Men nok om det. Vi har spilt inn en stund nå, ikke det? Vær så 20 minutter, tror jeg. Nei, mer enn det, også. Klokka er jo... 20.30. Klokka er 18.38. Vi startet ikke senere enn 6, gjorde du det? Faderen, jeg tenkte jeg kom litt etter tida 17.30. Faen. Det er ikke gjerne. Ja. Så jeg tror det skal... Ja, det kommer en... Vi skal spille inn enda en episode. Rett etter det her, tror jeg. Så vi tar... Planen er å fortsette med en i uka fremover. Men det kan bli litt endringer med tanke på at jeg har eksamensperiode og Petter jobber skift. Så. Men uansett... Jeg er ferie nå. Da har du det. 3 uker. Oh, nice. Da kan vi bare kjøre på. Ja, det kan vi jo for så vidt, selv om jeg har eksamensperiode, men jeg har jo noe tid nå fremover, men kan vi jo legge noen episoder i banken så lenge. Uansett, Petter Tangen har vært ved min side i dag, og jeg har vært Marius. Vi snakkes neste gang, gjør vi ikke det? Det gjør vi, vet. Adios, amigos. See you next time. Adios. You make me this, bring me up.